ønsker jeg oss jævla drittungen fra Norge et godt liv. Det er faktisk bare 7 timer til vi reiste til Moldova. Jeg har egentlig ikke visst så mye om Moldova fra før, annet enn at det er Europas fattigste land. Så ja, jeg er veldig spent på hvordan møtene med familien, dem på barnehjemmet og alt sånt blir da. Jeg synes det er litt vanskelig å si liksom, om man gleder seg eller ikke, fordi jeg føler det er en sånn type tur man ikke kan glede seg til. Men jeg gleder meg veldig til de erfaringene og de møtene som ja, jeg kommer til å få der nede. Det blir veldig spennende, og ja, det blir veldig annerledes, tror jeg. Det er jo ikke en vanlig ferie jeg pakker til nå. Det er noe helt nytt. Nå sitter vi og venter på at vi skal komme oss opp. Nå har vi akkurat vært i Moldova. I 2 år. Det har jo vært en veldig tøff opplevelse da. Å oppleve hvordan folka i Moldova faktisk har det. Vi var i landsbyen Antonesti og fikk besøke familiene som Misjon uten grenser hjelper. Da kom vi til et hus som ikke var større enn et soverom. Og der bodde det en mor som ikke var mer enn 22 år. Hun hadde da ansvar for 3 små barn. Og de hadde ikke noe utdanning og ikke noe jobb.
Og når vi spurte liksom, hva tenker du om framtiden, så var det bare, man må jo bare håpe. Og det er så tøft å høre da, at det liksom, det er ikke så mye håp. De vet selv at det er, det livet de lever, det er tøft. Og det er vanskelig å få gjort noe med det da. Vi er født i Norge, vi har liksom, vi har vunnet, jeg tror ikke vinnerlodd. Det er så urettferdig. Thank you.